Au! Ja, vi skal spille The Witch's House, part 4. Her starter vi der vi slapp i stad, forrige gang. Og, Ja. Hvor er vi her igjen? Kanskje skjønt forrige. Det er der savespotten var nå. Vi skal opp. Det skulle vi, ja. Jeg var til pause. Du brukte så lang tid forrige gang. Du brukte så lang tid forrige gang. Hva? Nå ble det nesten 24 minutter lang. Ja. Hentet jeg nok her? Har det noe å si, da? Det blir jævlig lang tid å låse opp. Men. Her er en crack. Jump down. I want my key. Yeah. Inn der, da. Jeg tar sjanse inn igjen nå. What? Hvor skal han da? Exploring. Jeg lurer på meddekoppen her inne. Heidi. Jeg fikk ikke oppslå mot alle nå. Det var ikke katta her heller, så her har vi vært. Skal vi hit da? Hva så her da? Vi har vært her. Ja, frosken er plass. Ja, stemmer det. Her har vi vært. Ja. Hva er det her vi skal her da? Du, ringen! Ja, hvor er den hjemme min, ja? Vi har den! Ringen til kjæringa. Da har jeg faen meg. Kommer vi tilbake med den her da? Ja. Da var den veien vi originalt gikk for å komme dit. Der, og så opp. Visst faen. Min ring. Slutt om ring. Her er min. Takk. Nam. Det var ganske knust. Hallo? Hallo! Wow, hun kikket på meg. Kanskje ringen var for bom. Eller for tung. Kikket han på det? Kanskje det han snudde og hadde? Ah. Det var ikke sånn at jeg frøy seg til dere ikke gjøre det. Hva faen var den lyden der for noe? Jeg frøy seg til dere ikke gjøre det, men det står bare What? Hva skal jeg gjøre? Du. Ja, men det kan ikke gjøre noe. Pick up den. Ja. Place den. Altså, grønn til grønn, rød, blå til blå. Grønn. Det må veit. Vi må... Rød til rød. Sånn. Og du er lilla, så kanskje du skal opp på en fjerde. Eller ikke. Yo! Kaffekopper. Hvis katta dør, så blir jeg lei meg. Katta er awesome. Skal jo rød her borte.
Ok! Den likte ikke, da. Jeg liker ikke berørt. Gå bort og sjekk på det store treet, for det er sånn det er stort og stort. Den er litt dum. Den var litt lav. Så i stedet var Jeg vil altså. Så kom det en jente over for å leke. En søt jente med gulllokker. Gullfletta, en idiot. Gullflata, sorry. Men du er... Jeg har gullflata. Age 13. 10 år. Too young, Ring. Too young. You? At just sick? Ja, that's why I'm preventing you. Aha. Kan du se det ut? Hæ? Gjør det, Ja. Romsdalen. Ok, så... Så de røde blomstene, de lyg. De hvite, de er fettsøte. De gule, de er awesome, de er medisin. You're spit at. Det er deilig, jeg har spyttet på. Pluss de lyg. Jeg vil ikke kontakt med noen. Kanskje de løy om at de kviskrer til hverandre. Hør sitt med fugler. Det var ikke fugler inni her. Jo, men det var noen som drakk og fleppet vingene sin. Det var ikke... Fleppet vingene sin. Hva er det her? Ja, for Det- fugler og svart. Kan jeg bare spille ut hele episoden, det er svulsting. Ja, det blir jeg som spiller episoden her. Det sa han nå. Det blir ikke noe han som spiller. Hva skal jeg gjøre da? Det vil jeg ikke gjøre. Har jeg noe til? Har jeg ikke. Så det driter jeg kommer etter meg nå. Faen meg, skal jeg finne seg for å åpne den her cagen. Nå må jeg jo uansett, så må jeg jo ned fireplacen. Saksen. Nei, jeg skjønner fireplacen.
stikke av. Hva får vi gjøre da? Them cockroaches. Som bruker. Tydelig. Ok. Det er tilbake dit. Jeg driver og sjekker. Ingenting å finne. Jeg finner ikke noe. Altså, vi må ikke bruke heller til sånn på sose rundt den, da. Da kan vi sånn så bare klippe bort litt og... Stæsj. Det er ikke sånn kort. Ja, da kan vi spille inn en episode. Men du, enkelte seere blir litt sur hvis man klipper bort da. Hva står for noe? Ja. Så ja. Nei, for du får ikke gjort noe oppi her. For det er enda til vindusknust. Her. Det er enda til vindusknust. Så. Sjekk på rosene og sånn da. Ikke nå, nå kan jeg klappe Artfish and Roses. Så tar vi... Snakk med oss av juleblomsten da. Gjør du det? De er sikkert noe hvite. Sier de hvite er fint. Og så er det ekstra fløy. Jeg tror han vil at du skal drappe inn hvite blomsten. Jeg synes smaker med hvite blomster. How do you do? Nei, vi gå og snakk med fatten først. Og jeg er god mot hekse. Det er skjønt. Jævlig spette, det gjelder ikke den her... Ja, bra jeg savet. Jo. Ja, det står noe her. Ah. Men gå og snakk med rødblomsten igjen, da bare gå og trykke og ta brev opp i fjeset med sjansen. Takk med prøvast. Åh, hva? Det er ikke noe kutt opp, eller uproot. Det er 3 måter, og siden de tydeligvis lyg, så er det ikke å kutte opp. Det er sikkert plukking. Prøv plukking. Det er 3 veier. Rooting og plukking, da plukking. What? Han skaller her. Plukke den opp. Åh, fatt. Måtte oss... Går han til å plukke den opp også? Det kan jo være, liksom. Det er ikke langt under kameraet i den. Eller? Hva? Hva var den etterpå?
Ja! Det gikk! Nice. No, that's good. Har du kjørt enden din? Da snakker vi om gule. Nei, hva er det du har gjort? Den er prisoneren som vil ha medisin. Du må ikke blande noen nå. Jeg så at jeg er en jente her. Eller kanskje ikke det. Give me that. Sniff out white powder, kokain. Much better. Wait a sec. Don't have a. What's that? Without that, I can't use it. Uten det, så kan du ikke bruke det inn. Something useful. Ja, det var sikkert en usynlig. Du. Lucky, ja, det er flyet. Men gå og save. Hører du fågelen? Au. Save. Ok, så har vi kjørt lekkesambel. Her, 10 på meg. Jeg liker ikke 10 på meg. Gå og sjekk, så tingene. Nei. Fin melding. Vann. Ja, jeg fikk faktisk en melding der, venner. Vær så snill, si at kortet mitt er ladet. Ok, even his death, the sooner for all. Jeg fikk melding fra navnebror din. Front, right, left, front, right, left. Ok, front, right, left, front, right. Ok. Du, sjekket han denne plassen din? Ut! Så raskt. Da har jeg tatt alt. Mhm. Nå kan jeg sjekke hva jeg fikk da. Save. Jesus Christus. Fjern bekymringene før man saver. Nei, Før man sjekker. jeg fikk en empty bottle og 2 skulls. Du fikk en stopp. Da hadde jeg tatt ferdig. Du er ferdig inn til høyre. Har du sjekket opp her, du? Ja. Åh! Du er ferdig. Skalle. Åh! Du. Front, right, left, front, right, left. Front. Right, left. Så front. Ja. Right. Front, right. Left. Så nå. Front. Prøv å save den. Så ja, vi må nok bare ta og ende episoden for i dag. Så ha det bra, folk. Se oss i neste episode av Et eller annet.